Snusmumrikken liker å være for seg selv. Han har satt opp teltet sitt ved elvebredden som vanlig, og der har han tenkt å bli til vinteren kommer. Mummitrollet, som av og til er ensom, men sjelden alene, vil gjerne være med ham så mye som mulig. Mumrik? Mumrik! Han er ikke her! Han må ha glemt det og tatt seg en rusletur. Hvordan kan han like å være alene? Av og til skulle jeg også ønske jeg var alene. Skal vi dra uten ham? Kan vi ikke gå i morgen i stedet? Men vi bestemte jo å gå i dag. Ja, det stemmer. Du lovte at du skulle bli med snorkfrøken og plukke selv. Det var du som lovte, ikke jeg. Jo, da det gjorde du det. Så nå får du vær så god bli med ned til stranden. Jeg blir med jeg også. Hallo? Det er Sniff! Hvor skal dere hen da? Jeg misunner snusmumrikken. Hvorfor det? Er det bare sånn? Jeg lurer på hvor snusmumrikken er. Tenk om vi finner noe som er like spennende som den flosshatten. Ja, det var ikke så dumt. Kastet den virkelig elven? Ja. Å, så synd. Men den var farlig. Bare tenk hvordan den forvandlet meg til et spøkelsesdyr. Ja, men tenk på de skyene. Ja, det var morsomt. Jeg går og ser om jeg finner et fint skjell. Hva er det som har hendt? Vi bare lekte ned på stranden, og så plutselig så falt du ned i maurløvens grop. Fort deg! Se om du kan komme litt nærmere. Gi meg lappen din! Gi meg lappen din! Maurløven! Prøver du å ødelegge gropen min? Neida, jeg skal klatre opp med en gang. Ikke skrik sånn, din skittunge! Du skremmer jo bort byttet mitt med det bråket! Snorkfrøken, vi skal hjelpe deg. Jeg får ikke tak i henne. Jeg har ikke bare maur på menyen. Mummi, hjelp meg. Ned i gropen, Snipp. Hvem? Jeg? Ikke vær redd, jeg skal holde fast i deg. Det er bare du som er stor nok til denne jobben, Snipp. Nå vet jeg hva jeg vil ha til lunsj. Fort, Snipp. Men i... Ned i gropen, ikke vær feig. Feig kan du være selv. Snorkfrøken, ta tak i labben her. Hjelp, redd meg. Dette går ikke uten meg. Ta tak. Takk skal du ha. Er dere klar? Ohoi. Hvor har du vært, Mumrik? Kan du holde på en hemmelighet? Så klart! Hatten har drevet i land et stykke nedover elven. Så gøy! Ja, men det skjer nifse ting. Hva da? Kanskje vi burde kvitte oss med den på et bedre sted? Ja, vi burde ikke ha kastet den i elven. Den har satt seg fast i grenene der borte. Ser du den? Ikke ordentlig. Jeg har ikke nattøyne sånn som du. Men hvorfor er vannet rødt? Vet ikke. Det kan tenkes at elvevannet har blitt forvandlet inn i hatten. Hatten må bort.
Vær forsiktig. Alt i orden? Alt i orden. Ser du den? Ja. Se på maken, det er bringebærsaft. Hva skal vi gjøre med den? Ja, vi kan ikke gjemme den hvor som helst. Vi vet aldri hvem som kunne finne på å krype opp i den. Men nå kan vi drikke så mye bringebærsaft vi vil når vi heller vann i hatten. Det kan jo tenkes at det bare er vann i denne elven som blir til saft. Man kan jo aldri vite, men... Vi blir nødt til å eksperimentere. Hva er i veien, ungen min? Du ser så trett ut. Ja, jeg våknet i natt, og så fikk jeg ikke sove. Du lyver. Hva? Du ljuger, jeg så deg. Hva mener du med det? Jeg vet hva du gjorde. Jeg var også våken. Snusmumrikken kom hit, og så gikk dere ut. Det der er tull og tøys. Det må være noe du har drømt. Takk for maten, mamma. Jeg har det travelt. Jeg vet at dere var ute om natten. Jeg så dere. Nå vil jeg ikke høre mer på det tullpratet ditt, bare så du vet det. Si meg, hva er det egentlig mumitrollet driver med? Å, pizzaen, det er ikke noe å snakke om. Nå drar han vist av sted igjen. Ingen kan ha hemmeligheter for lille My. Å, nei da! Mumrik! Nå vet jeg hvem som eier hatten. Hvem da? Trollmannen. Jeg har nettopp snakket med Hemulen, og han fortalte han hadde sett trollmannen en gang. Jeg drømte om en flygende trollmann. Som red på en svart panter. Hva? Denne trollmannen er ute og flyr om nettene. Han plukker juveler som han samler i kappen sin. Men det eneste han bryr seg om er rubiner. Hvordan har det seg at han mistet hatten? Det er meget mulig at han har lett etter rubiner her i Mumidalen. Tror du han har mange hatter? Det er vanskelig å si. Kanskje trollmannen ikke vet hvor han mistet den? Ja, det kan godt tenkes du har rett i det, Mumi. Vel, jeg har nå i hvert fall tenkt å gjøre et eksperiment med den. Et eksperiment? Hvordan da? Disse maurløvene er noen ordentlige svettlinger, skal jeg si det. Ja, jeg har hørt at de bruker flere timer på å grave seg ned i sand. Neida, de klarer det på ett minutt. Ett minutt? Prøver du å narme? Nei, ett minutt er fryktelig lang tid, det da. Hei der, er det meg dere snakker om? Ja, vi snakket om hvor fort du kan grave deg ned i sanden. Det går fortere enn dere tror, skal jeg si det. Mumitrollet her sier at du kan klare det på ett minutt. Men det tror ikke jeg noe på. Snusmumrikken påstår at det tar flere timer. Han vil ikke tro meg. Jeg skal vise dere. Det var faktisk ganske fort. Det er ikke noe rart. Det var jo et ferdiggravet hull. Det er klart det går fort da. Det stemmer ikke. Ikke det? Jeg kan grave meg ned hvor som helst, skal jeg si deg. Bare så dere vet det. Hva sier du, Mumi? Hva med å prøve her? Ja, under stenen er et bra sted. Ha! Jeg kan grave meg ned hvor som helst. Så grav deg ned her, da. Akkurat her, under denne stenen. Dere får ta tiden. Det tok 2,5 sekund. Han er jammen rask, Mumrik. Ja, det får han si. Jeg setter meg på den. Ja, nå er han nok sint. Thank you.
Jeg ser dere har fanget maurløven. Så du oss? Jeg fulgte etter dere. Fulgte du etter oss i går natt også? Klart det. Har du fortalt det til noen? Tullebok, jeg er vel ikke den som sladrer. Vi har tenkt å forvandle maurløven til noe mindre skremmende. Hva skal han bli til da? Vet ikke riktig, men vi finner det snart ut. Men det er jo bare vann! Ingen hatt noe sted. Om du bare husket hvor du så den sist. Nå har vi snart lett overalt. Så mye vann der! Det er nok bare sanden som er blitt til vann. Tror dere ikke maurløven er blitt forvandlet til noe nå da? Jo, sikkert. La oss se etter. Nå hopper jeg ned. Orker han ikke å løfte stenen engang? Kanskje vi må hjelpe ham? Dette er skummelt! La oss gjøre det. Hvor er han? La oss tømme hatten. Jeg er redd! Et lite pinnsvin. Hvordan var det? Mummi! Ikke du! Shhh! Ikke så høyt! Jeg tror jeg så trollmannen for en stund siden. Hva? Det må ha vært ham. Han leter nok etter hatten sin. Jeg er redd for det. Har du gjemt den på et trygt sted? I kjelleren. Ligger den trygt der da? Ja visst! Det er ingen andre enn My og jeg som vet om det. En garntust? Kanskje hatten forvandler garntusten til spagetti? Den ble ikke til spagetti akkurat. Mummimamma! Det er noe jeg kanskje burde fortelle deg. Hva da? Det skjer merkelige ting i huset deres. Hva slags merkelige ting? Det vokser tre i kjelleren. Neimen, så hyggelig! Er det det der du mener? Ja, og det vokser noe forskrekkelig fort! Hva er det du har stilt i stand? Jeg kastet bare litt garn i hatten! Men den har vi jo kastet! Ja da, men vi hentet den igjen og gjemte den her i kjelleren! Du store! Vi må fortelle det til Mumipappa før det er for sent. Kom inn, døren er åpen. Du behøver ikke være redd. Bare voks og bli stor, du. Jeg visste ikke at jeg hadde så grønne fingre. Det er bare å si ifra hvis du skulle trenge vann eller noe annet. Kom inn. Jeg er lei for at jeg forstyrrer. Hva er det med meg, mamma?
Alt er ikke helt som det skal, mummipappa. Ikke det? Hva mener du? Det skjer merkelige ting her i huset. Jeg tror det er best du blir med ned og ser, før det er for sent. For sent? Det høres ut som en katastrofe, men ikke vær redd. Jeg skal nok beskytte deg. Mummimamma, kom fort! La min mann skrivebord være i fred, hører du? Ja, kjære, nå kommer jeg. Mummimamma, gi meg en sag. Dette er en absolutt katastrofe. Hjelp! Jeg er lei for det, kjære, men sagen ligger i kjelleren, og dit kommer man ikke inn. Da får vi ty til naturmetoden og brekke dem av. Ikke noe særlig, jeg har bare syslet litt med hagebruk, skjønner du? Katastrofen burde ikke holde på så lenge. Jeg vil ha frokosten min. Prøv å se det fra den lyse siden, kjære. Nå kommer vi aldri til å slippe opp for det. Jeg skal lære deg å prøve å overta mumihuset. Mumipappa, se blomster, og så vakre. Og frukt også. Mumipappa, de er riktig gode. Smak på en du også. Se på mumihuset. Lille My må ha lagt noe i hatten. Er du, Mummi? Snork, frøken! Mummi, der er du! Jeg var redd du var inne i huset. Mamma! Pappa! My! Det kommer ikke ut. Vi må hente økser. Det går ikke. Alle øksene er i kjelleren, og der kommer vi ikke inn. Ja, da blir jeg nødt til å løpe etter hjelp. Trengs ikke. Er du trollmann? Ja, det er jeg. Jeg ser dere har funnet hatten min. Ja, den lå på toppen av fjellet. Takk skal dere ha. De tre der ser virkelig ut til å stortrives. Men nå skal det bort. Bort. Vent litt, jeg brekker den. Hjelp! Den hatten deres kan vi stelle i stand litt av hvert. Jeg beklager alt, bryderi. Alt i orden. Vi er bare takknemlige over å bli reddet. Det må bety at jeg mistet hatten min akkurat her i Mumidalen. De har ikke tilfeldigvis noen uvanlig store rubiner, fru. Bare denne her. Jeg har fått den i gave av min mann. Får jeg se. Den er svært vakker. Men det er ikke den jeg er ute etter. Jeg leter etter kongerubinen. Kongerubinen? Ja. Jeg har lett etter en rubin i 300 år. Jeg bryr meg ikke om noe annet i hele verden. Hvis vi finner den, skal vi tenne en varde. Det er meget vennlig av den, frue. Jeg har en følelse at vi kanskje kommer til å treffes igjen. Kom. Så hyggelig han var. Kom igjen, alle sammen. Nå kan dere få hjelpe til å samle ved. Vi kommer! Vi kommer! Vi kommer. Ja.
Og så forsvant trollmannens hatt ut av Mumidalen til Mumimammas store lettelse. Men Mumitrollet kunne ikke la være å tenke på all den gode saften.